og det var vinner, og nu det knappt ikke lagt affære vi gjør. Og så hukser vi, ok, hva vil du så godt? Skulle vi så bruke togene her? Og jeg har nekv var haft av hjärsta for samkommen i testa, til en øyla stor samkommen som tid vita, onker her når du sier at en 1500 folk høyre til, altså hvis det gikk av møt nærmere så burde det ikke testa, så det er en reelle stor samkommen. Og jeg husker alltid at jeg ville kunne brukt mine tog her på en. Jeg får så, jeg ble så begynn om å komme til kristnastov for 2 måneder siden. Jeg har noen bibeltimer. Og at han hadde en bibeltimer, så setter jeg meg sammen i Øssur Berghammer og prater. Og så sier Øssur Vimme, som at det er noen hukse om at jeg har brukt meg tog i herrens tjenest. Kanskje blir halva tog, eller færre fotla tog, eller okkjort. Og den samtalen, hun bare lykkes som fører så til at jeg blir tåsa vi flere folk, samkommet til okkon og ærastes om de tankene som jeg heier, de kattle som jeg kjente, og også den tørven som jeg sa. Og jeg følte så at Herre lødde meg til det stedet at jeg skulle ødelføren for å tåsa vi nevntene og testa om den mulighetene færre fulltjert tjeneste. Og det gjør det så, og vi møttes, og tar var øljene oppmuntrende i Østene, tar ikke av meg ute, og så i 2004, 28. oktober, ta lykkes som byrja i fulltjert tjeneste, og i samkomne i Testa, og til hver lykkes som en tilgang, til vi hadde nærkere funder, og så ble det kundgjørte samkomne, og så ble det byfirmaer, og jeg byrja i. Det er ikke så løs at jeg setter av på Testa. Jeg får ikke noen fasta løn fra samkomne. Jeg har ikke noen høyte, noen offisielt høyte. Så det er liksom ikke her til Jeg er ferdig ut og fullt tjeneste, og det er privatfolk som stoler meg forgjørlige. Men vi valgte at røyne det avmarska da, tog jeg at, som sagt, det er stor samkomma, og det er øyne nekvar tjenester, og jeg følte at det var særlig 3 øker som at Herren kallet meg til, og det første det var undervisning, så jeg brukte ikke tog at undervise samkomne, begge innenfor tar karmaner som vi har, vi tar regellig møte noen, så har vi også en bibeltime hver torskveld, her nok snakk menn komma, og så har vi også gjort her i år at vi tar en leier der. Vi kommer til å være 6 leier der til sammen, så her vi tjøkkengenga et evne. Det blir klokken 12 om morgenen, og så er det lige klokken 3. Og her har vi døvra, og det er ordentlig godt også for samfunnet i samkomne. Så det er også noe som vi gjør. Og så er det også vi at her var skipa i undervisning mye kveld. Det er ikke alltid, det er ikke pura så rekkelig, men det var jøkken i Efesus-bravet, og akkurat nå er vi gongt ved Filippe-bravet. Og alt som er øyla spent på, det er at vannende innenfor ikke alt for lenge tog, så færer vi at byrja bibelundervisning for nære tannaringar. Tanken er at de som ganger skola og som færer til prest, at de som høyrer til brødresamkomna får muligheten at stedet 4 år etter skolen, så kunne de komme om man testa og få bibelundervisning her på en. Og det er sånn som vi er gongt vi akkurat nå. Og Jakob Jakobsen gjør at det er her 4 brødresamkommene i havnene, så hatt det noe som vi er ordentlig spent på. Det neste øye som jeg bruker eller noe tog til, det er hiretjeneste mellom unge familier. Og det var vi bare definere som familier vid småbødnen, eller vid tannaringen, og også en ung tjon. Så det er at det er nok så større balker, og en avbjøring vid Tøymon, det er at det er arbeidet til alt karrierefolk, så at vindet kommer at vidja det er ikke så øyelig størst. Det blir vel ofte fra 18 av nattratøy til sångartøy, til noe sånn tannmøvløsjen som man hever. Men det er veldig ordentlig døylet. Altså det er
tid som har vært i jøkkenhattar og tid som i ute og tid vita hvordan hektisk hans i åren man får familie, man bygger hus og man skal etablera sin arbeidsplass og så framvegis. Så det er ufattelig tøyerkrevjande, orskekrevjande og så framvegis tja nekven at han folk noen og alt som hender til øyla nekven det at de ikke ordentlig få måløkene eller tøyene til å komme til de reglige møtene utenfor midt i vik og så videre. Ja. Så det nekven det søndagsskolen som de kunne komme til og anker kommer sånne kveld men til flere det at det blir det tropelt å komme reglige sammen vi øren tryggvante og det som vi tyvärr har sett veldig ofte det at ta i bøttene så ennå for å bli vaksen så det veldig tørrførst å komme etter til man är borste fra oss som kvar at det blir det trobelt å komme etter i samkomna. Man kjenner seg selv hjemme langer, kanskje samkomna brøtt, kanskje man selv men man borste og finner ikke noen helt fædene av løvnen og viren og så framveges. Så at tanken kommer at færre vidjas folk, og så har vi også noen tiltøk om året som særlig atla til tjon. Så i februar hadde vi et filmskvöld. Her vi viste en film, vi hadde popcorn og blanda bom og forskjellig sort, og så viste vi en film. Og det kom ordentlig av ta med folk noen, så det var ordentlig døyligt. Og vi har sett noen av dem atter til andre tiltak, så det er ordentlig størst. Ta i ferie vidja til det ikke ordentlig vinnegrar av oss her dagskra. Det sier oss mitt deg at jeg kom bare halspadikon, vi dagsda gongkuk, så det her var da, og vi pratar omkring om andlige ting, om samkomna og østene geranslige ting, og så bia vi alt det sammen. Jeg minns det at en av de første som for Avicii, Mauren kommer herifra, og konan i Klaksvik. Vi kan skal gida hvor det han nok stuttlig. Og ta jeg kom inn, så sier han, ta du ringde til meg og spurte om du kunne Avicii. Det første som jeg sier vi kona at jeg har sagt det vitt, vi kan ikke nekk for løyt jeg møte. Så men det ikke endamål at hale så folk sin atter, men bare mer for at det kan være tilknyttet, et egen tilknyttet til samkomna og gjøre tog i løyvene som veldig straven og hektisk. Det er ikke øyla vel, og jeg ser det ordentlig større pruser på at det bia firmaer i samband med dette, tror jeg at nekva tar med folk som vi får vite at det er ikke endelig folk som jeg har haft några særlig tilknyttet til og tog ångte føles da og sender underligt jeg bryr vi, men her når vi går han har lagt samtalen her og jeg ser det ordentlig pruser på at det bia firmaer bare at det har dirve og vursdom til at kunne hjelpe til i tøytjenestene. Det tredje, det å synder evna grønligt, det det som vi bare kallar for samskipan. Som sagt, til Ulla Nekvar tjenester, forferdelig nekvar tjenester på testa. Jan Helmsdal, som skipar ombord av Logos Hope, han platt jo ikke å se hvem jeg betesta det til akkurat som en sånn kjempestor spelplås. Onkel fyrir byrjar på ett spel her, onkel andra spel her, onkel andra her, og alle bare i gang vi ett eller annet, og kanskje ikke alltid så ullande sammanhängande. Og det som gonger ute på et lydesindre at jeg samtaler vi personer som har arbeid av imenskontennaston og samkomne, bare så jeg bedre innled og i hva du tegjera og hva for avbjørningar det, og vi da bare prate om det ting som man kanskje kunne gjøre arbeid og da snur ikke øyne synder om at hvordan får vi informasjon ut til resten av samkomne om at her en tjeneste som tid kunne være vi i samkomne. Til noe som vi kanskje ikke alltid doa så vel, jeg kunne om til virksomme som og at liksom fortelle for hver nøren hva det tørveren tjokken at de imenske øyne. Så det er også vi er veldig godt. Akkurat nødlømme så arbeider vi en sånn tilgang der vi røyner sammansjøv og battene ungdomsarbeid i tjokken mør. Til at det er samme, at vi har øyne nekv ting, men alltid, vi vet kanskje ikke alltid så øyne vel av for nøren, og hva vi gjør av de forskjellige øyne, hva det enda mal tjokken, vi tar med tingene som vi gjør. Og så tanken å få så folkene som har arbeid og som har hjertefyrt, og jeg ser det så sammen, finner til akkurat
hur ska arbeta vid på bästa matan? Är det några ting som till dömes upp i hus till så för ung folk kvart lära kväll kunde tidigare ett eller annat för att hjälpa dem som har ungdomsarbete och högskolemöte eller så där. Så vi mötas kvann manna och vi tar väl liksom valt att här var som ett ändamål för barna och ungdomsarbete och kom till att göra lärarsvänner. Så de huxa eller nek om nu kvart märker det att göra lärarsvänner. Hur kunde vi göra lärarsvänner? Så då skulle någon vad innebär det här, vad innebär det i hus, vad innebär det i fritidarbete och så framvägs att vi lyckas med röjna arbeta fram emot en sån ändamål. Så börjar vi ösna onkra nutja tjänster nämnde jag till vi tjuna kvällen någon och vi arbetar ösna vi att bättre om samskifte mellan supporter och samkomna. Akkurat hattar det så som att det är sett pris på böner till att följa att hattar det så att som hvis inte anses rätter så kan det bli öl omfattande. Typ på en eller annan mat är det så outdefinera att ända vi man kan bara säga att allt har till att det här och till inte ordentliga meningen vitt. Ut i hela tingarna så vi i östna samkomnar i norranfyrre, alltså Herman i Norrdeble och Sara Navera i Röjniga färra norr här så annan tre kvar man att ha en möte tre möter och så Röjniga östna bara in i mitten att bara möta upp spurgade Osvald Sørensen som är en av äldste någon här i Norrdeble vad han följde han säger att det bästa är till bara att onkel kem utan att säga fra och horen feber upp och så kommer du bara in och säger och det bara det. Så där röjnar vi in i mitten att färra norr efter tandvägen och som det sista så Jakob nämnde det i bönne och jag har arbetat nekvar som kyrsten så repta till arbete som jag har hjärta för och så här inte jag kunna hjälpa till och han mån som Lorsland så repta följer att det är nejot. Hvis jeg bare kan enda den her parsten så for at bare be til dere om at be for dere kona min Hulta og bøttene til dere heter Josva, Ester og Samuel at til minnes til dere og bøttene til dere noen særlig bønner evner til at de be for vursdom i samband med innretting av geransten til dere Arne hettar så har jeg et arbeid som er 8-4 og det var akkurat som de fleste andre folk og det det så at jeg arbeider nok sånn på morgenen ved å skrive og lese og forskjellig såret og 4 gammel til imest men så jeg lukket som høyma ta i bøttene komme til hus og få gjøre skoleting og annet vidt høymon og så får jeg alltid til arbeid som kveld av vidjafolk eller møter og så det sindre øvelse og vikskiften i Østen blir ofte hektest så bara på en eller annan måte att be för att vi då att inrätta geransten så att det inte gånger tiver familjeliv och tjonarband och annat. Och sen be för varvarsle och på alla måter andaliga hälsa förgörligt och så vidare. Jag god ska vara tjockon och varvajdokon. Och så bara be för till tjänsten som stand och i bäg till att god kan göra man visioner, vursdom, mot och orske till det arbete som är ju i. Jag huxar att kanske Arne kommer att låta en tanke ordnon att vi kunde synja nummer 94 i bautsna till en sanger som bitchar Salma 23 som är det som jag kommer att tala ut från. Så kunde Lukas synja han så kommer bara upp att
ja, det alltid synder riskerligt at ta seg ut fra en sånn tekst som alle kjenner så vel, og alle har lyset så ofte, og hørt så ofte, og alle så gøy, og alle har sikkert en olje gøy greie fædene av hva du teksten snur seg om. Salme 23 akkurat som Johannes 3:16, etla feir var bønnen til nega som vi høyra og høyra og høyra, og til endan så kanskje vi bare tega det for givet, og vi kanskje ikke gløyma tar veldig sannløygane som lytja og i sluken teksten som heson, og til sin despett, til en grunn til at det så vel omtakter, det nemlig at det så dyrabærer, og tar kunngjør og negra fantastiske sannløygar. Og grunden til at jeg har valgt denne salmen kveld, det er ikke personligt. Amma min Esther, hon døg for 3 måneder siden, og jeg var udan ikke sammen med henne, det siste tøyene noen fjord, og vi løsen eksamen, og vi bøen eksamen, og det var akkurat som, dette her var en sånn salmer som man alle tøyene yngste at jeg les, og jeg minns det første ferien at jeg les salmen, så også jeg, ok, det er en sånn fitte gau salmer som om og sikkert færre eller nekva glede av, men spekler opp det jeg hos god for å tale mer og mer til moin og ikke noen det som stender i sånn her salmen, og tog jeg vi er hodtusen av honom til siste viknar og ferdig at lese sin det mer om han og så videre, så bare loda nekra tankar urhesen her salmen, og han börjar vid hässon, Herren hiremoin. Herren hiremoin. Hetta at være en hire, det var en oppgave til kongen og Israel. Kongen i Israel, tar skulle være hirer til falskene. Tar skulle løye falske, tar skulle døme rett mellom falske, tar skulle syrja fyrir at falske var trygt, tar skulle syrja fyrir at falske fikk noe mæte, at folk ikke har gøyere omstøver. Det har vært tørre oppgave. Og som vi sørger, særlig når det kommer ut til profetene, så sørger vi at tar teke ofte etter hodet om at vi er en hyre, og tar viser kongen hvordan tar fullkomligende missettene i uhesen at vi er hyrer. Tar løyer slett ikke folk i rett, tar løyer til skøyve goder, tar ryga seg sjálvar upp og medan falskene er fatøg, og tar løyva øren kongene kom inn og teka land og okner fra falskene. Og her sier salmaskriveren at Herren hiremoin. God hiri okkara, God konger okkara. Nästan alltid tar man ta sig om hettar hyre, så var det kollektivt, och så också säger man om att god var hyren till Israel, eller konkurren var hyren till Israel. Jag tycker att ting som ger den här salmen så väl omtöktan, det är att detta här mun kommer att säga att detta blir ordet personligt. Det är inte bara att god hyren till åken ötlån, att god konkurren till åken ötlån, men han är mun hyr. Han är mun konger. Han är moin, han är toin, han är hyren till tär, han är hyren till mer. Hvor det sin hyren så? Jo, det är den evige god, den allmåttige god, god som har skapt allt, god som en nøyerykke god, en kærløksfulle god, en god som trofaster, en god som har omsorgen for oss. Hette er han god som vi kunne si at han hiremoin. Han avteksar hendan løykloten at løya med den rette veien. Han avteksar hendan løykloten at verja med fra øtlund tøy som vil gjøre meg illt. Han avteksar løykloten at gjøre meg alt det som tørvar. Hette er lukket som en sånn veldig utsøgn fyri enda salmen. Da byrjar vi som Herren hire moin. Det som kommer at han det er sånne bøynraknar utsakner som på en eller annen måte virker som vimersingar til dette her, at Herren hire moin.
Og den første til hettar at mer fattast ønske. Jeg mangler ønske. Ta jeg do jeg suttje hendan verløygan, at god og himle min hyre. Han han som lover å gjøre meg alt det som jeg har bruk for. Og alt det som godt, alt liv, alt kommer fra honom. Og tog kan sommarskriven sige, ta jeg hattar i verløygen, så fattas mer ønske. Jeg har nok og Jesus er god min hyre. Er god han som gjør meg alt det som jeg har bruk for. Jeg heit forbudte meg å repta i vikskift noen for samkomne i Hebron. Jeg vil være nøgtsomme. Og jeg kom inn av akkurat dette, at jeg vet suttje hva vi i gode. Ta blir vi endelige og fullkomlige nøgt. Så vi atler tar euransakelige dyrgripper som vi øye og gode i okkara. Til at vi bøtten hans, til at han alltid tjaken, til at vi kunne komme til hans i bøn, til at vi skapt og bøylet til hans, til at vi finner nytt liv av Jesus Kristus, til at vi øye en av vevn om at vi skulle være til Jesus i alle æver. Alle disse sannløyker tar gjerne at vi kunne si at vi har noe mye. At vi har noe mye. At Gud kan si av okken, akkurat som han sier ved Paulus, nøye min til noe mye. Og til på en eller annen måte at det samme som salmaskriveren sier her, ta er god og i himle min hyre, så mangler ønske. Høyest jeg kan mangle negv materielt, ta er have god som min hyre, så mangler mer ønske. Det neste som han sier, til dette at han leder meg litt av grønnen ønsken, løyer med at kvultar vettnen. God, han sin hyren som løyer okken, eller leder okken litt av grønnen ønsken. Den enska Bibelen sier at her at he makes me lie down on green pastures. Men I halte det som Victor finner fram oppa det bedre. Det ikke til at han nøyer med, du skal legge det nye, men han leder med litt. Han løyer med til her støyen her det godt, her det frier, her det kvila, og han sier, her kan du kvila. Tja mer kan du kvila. I nærvær munnen kan du kvila. Her det godt. Og så sier han videre at han løyer med at kvildar vattnen. Hettar vi kvile her på en et øyelig djupt hotak. Hette møyra enn bæra likamlig kvila. Hette en sånn harmoni i okkara liv. Hette øyelig omfattande. Hette en kvila fra okkara futjendon. Alt de som okkara futjendar. Hette en kvila fra atlant heimon. Alt de som vilja øyelegge okkara liv. Satan og demoner hansara som atlatunnar etter okkon. Hette en kvila fra atlant hæson. Mennesker som innskja at gjera livet til okkon harsht og tropelt. Alt det som vi kunne oppleve i livet som okkara futjendar. Hette en kvila fra atlant hæson. Hette er også et omkvarve her vi kunne truvast. Han løyer okkon til et omkvarve til et sted her vi kunne virka for han. Her vi kunne være til som han har skapt okkon til å være. Her vi kunne leva til kattle som han har kattle okkon til. Og at enda som kanskje det aller største til at oi hæson at han løyer okkon at grønn ønsjon og løyer okkon at kvildar vattnon vi fullkomlig trygg til at vi i gode. Og den ultimative vanten til øynene og hver menneske til en goddomlig dømer. Til at god dømer okken vi øyretvist og hver okken borste fra seg. Men vi i øysene vart fra en sluk om døm, tar vi i gode, tar vi i til hånden. Ta kommer ønske goddomlig dømer i okken, tar vi i hansara. Vi i til hånden, vi livet til hånden, og vi få kvile okkara til hånden. Det som han så sier videre, at vi vet noen, kvildar vet noen, hva gjør det? Hva gjør dette av litt av grunn ønsken, at vi kvildar vet noen? Jo, det luvgar salokkara. Det luvgar salokkara. Det lukker som at salen hon vil luvga av som vattnet noen som god djever okken. Vi opplever hendan her djupa frien. Men det legger øysene opp til en omvending, at ta i vid ikke god, ta det alltid å teke om at vi var vent vi for at du skøyva som i liv i okkara. Og til det neste her som den neste setningen øysene sier til, han løyer med etter røtton løyon.
Det ikke bare at han løyer okkon til de røtte støyene, men han også løyer okkon til å live et rett liv. Så jeg heter at genge etter vei Guds, til mestjer at liva et rettvis liv. God en trofaste God, og han vil love okkon at han skal løye okkon rett. Og ta I vid liva rettvis liv, så det fullkomnen I samsvær vi hvor God sjølver Og trykker vi til det som ligger i hesten her, sørsta, 4 navnsundsskuld. Han løyer meg etter røtten løyen, 4 navnsundsskuld. Hva sier bare dette til? Det bare motivasjonen til gode til at løye okken etter røtten løyen? Det det absolutt, men til øysen heter at God sier at ta I munnen på at genge etter røtten løyen, ta viser jeg øysene at jeg et han som jeg sier meg være. Jeg trofast og jeg som lyfter noen, jeg løyer til etter røtten løyen, og ta til liv og luttene, og ta fylja mer, ta viser til øysene, ta retta livet, ta rettvisa livet, som vi kunne leve bedre og I god og sjølven. Så som den gode hyren, så løyer god okken til stå her det godt av være. Og ta I vid være lødde av hånden, så slipper vi at livet og hesen her, livet som han har kattet okken til, selv ta I det kan løyke hardt rundt om okken. Så kommer vi til det fjæra ørende. Her sier han, om jeg så skal genga I det alle deians skuggans, øttest ikke ilt. Tog to erst vi mer. Tog to erst vi mer. På det mest uiko sier han her til å sagt, Herren hirmoen, han leter med lytja, han luvkar salmoina, han løyer, til alle tunna være lukka som godfrøyler utsakner om god. Dette det som jeg kan sige om god, tog det til en sannløy. Men nu brøydes dynamikken i salmen og sjølv. Nu kommer kreppan. Nu kommer livsens kreppa. Det aller deg av skuggans. Og så ikke hvordan han brøyder tøvnen til seg. Nu sier han ikke han, men han får I bøn til god. Han sier, to erst vi mer. To erst vi mer. Dette en takkarbøn til god om at jeg kjølt og deler deg av skuggans. Ta erst to vi mer. Han det som vender seg I bøn, livet blir torrførst, livet blir skite, livet blir avfantalet. Og jeg kan bia at to erst vimmar god. To erst vimmar øysene og hesen tøyen. Det så utrolig størst dette her, at her var vi gjør noen liv om det noen fast. Vi kommer trobløykere. Det kan være at vi har troblet at få det henger sammen fortjellig. Det kan være samskift vi bøttene til åkken ikke det som det øyer. Det kan være at familie, viner, switcha. Det kan være sorg, sakner, deie, alt sjuka. Det kommer inn I åkken liv og til øye legger. Men vi har etter her veldig lyfte. Vi har veldig bønene som vi også kunne bya, at selv at det ser fullkomlig desperat og vannløst ut, at vi kunne si etter, god to erst vimmer, to erst vimmer. Jeg føler at det en øyla viktig anmenning til øyla nekv I det. Så vi høyre øyla nekv fra nekv kristen troaratningen, at ta vid færgjøkken del deia skuggans, da kunne vi ikke snakke om gode vi okken. Ta to fast tunglende, ja, men så det ikke til å gode vittar, ta du gjørst okkur skøyft. Hvis du strøyest fortjellig, ja, men så det til å du gjørst okkur skøyft. Ta du fast til å trobla til I løy noen, så det okkur gælvitt her, ikke snakk om gode nærta. Til å nekv kristen som hukser på handa maten. Ja, hvis du sjuka og alt er urslit av synd, urslit av de ønta, hadde du ikke vi gode gjerra. Men her sier sommarskrivaren, at Guds nærvære, hun alla stedene. Hun alla stedene. Ta vi I toppen hon, og alt gonger fantastisk, øyne standande vel, ta I god nær. Og ta vi færre ønsomme, krupande, og jøkken del deia skuggans, ta I god øysene nær. Hetta sørsta tar ukka med, lyser kanskje ikke nå størst, akkurat hva det som god gjør tar vi færre gjør noen del. Det ikke bare etter at han trøster okken, men han gjør okken dirve.
Til lygan ek tær som ligger i hesen. Han gjør okkur dyrve til at halda av, til at færre jöknun, til røntnar som vi færre jöknun, og han løyer okkur utdatter. Og så sutja vi etta båre som stenter fire salmaskriverne, ta han kommer ur del deia skuggans. Etta varsle båre. Her og God sier, hekk, i hiren, som djevet her alt det som der tarvar. Du pjøvest ikke at øytast. Du jeg skal verja til. Og hette er bare en asanan av og godet han som gjør og alt det som han tarvar. Men øysene at fire eion futjende okkara gjør god okkon høyer. Det er det som ligger i hesen at han salvar høtt okkara. Han kjennes vi okkon. Og vi er jo en samfunn vi god. Det er øyne nekvar imenska meningar om akkurat hva dette bor representerar eller hva det ombår. Så ikke for å komme inn av det, men i øtlom forum ombår det til at vi er ikke gode og vi er jo en samfunn vi han. Og så endar han vi er noen lovsanje. Ikke utan godt og nøye skal fylltja mer atler det i livet og jeg skal byggva i hus i herrans atler av. Ta i enda i han da salmen alltid for ommunne så sier han ja, så les er det. Så les er det. Hun sier ikke alt så negv, men så les er det. Om hun vaks opp i Sørvøy og en høymer det var 12 syskjen. Foreldrene kjenner var oknarleis. Det er 80 åndsje. Det var Ulla Fadagaslitt. Hon det sørste årene henne av livet så blir jeg i ene kjenne biler og hun rikt, hun hei alt møvlet som var ordet kjeilet. Hun fører jo noen del det skuggans. Hun miste et bad da hun var det første badene til seg. Men allikevel så kunne hun si amen til henne salmen og si så les er det. Så les er det. Da han sier etter ikke utan godt og nøye skal fylltja mer. Det som salmaskriveren faktisk vil vise oss her på en tid til at godt og nøye han sier at det blir akkurat sånt for personer. Godt og nøye blir sånt for personer og tar fylltja oss. Tar elta okkon. Og ofta når vi leser i salmen, så sutja vi at futjenden av salmaskriveren, han renner at han forfylls dem, han elter dem, han røyner og fenger dem. Men her sier han, godt og nøye, som kommer fra gode, akkurat som två personer som renner at han av okkon. De renner at han av okkon som kristen, og tar ikke djev okkon alt det som god innskjer, at vi skulle njøte av gøske og nøye hans herre. Og dette er ikke bare under tog, etter alle dier vid livet. Og jeg skal bygge i huset i herrens, alle over. Dette er den vånen som omhånden hei, dette er den vånen som vi ødelhava, som kjenner Kristus. At en dag, så løyer hessen her, veldig her i okkara, og kun holdt inn i dordene. Her vi skulle være ikke god til at det er over, vi skulle søtja Jesus som han er, vi skulle være hånden løyk og tilby han og i alle er over. Som at Herren sykner enda båska for så større navnskyld og samkommet til oppbygging og sykning. Amen. Skal jeg enda, eller kommer noen andre? Ja, ok.
Det kunde gått ha ända som alltid släkt det, men jag vill ju ölla gärna släppa upp här att spurde Ola om han inte får, men han alltid det skulle färdas. Samal, tusen takk for det. Det var så godt. Jeg fikk sånn en brosjur. Og han lyser tusen for det, eller kanskje ikke så ofte, men som tror jeg jo. Ja, han er fantastisk. Men i alle omgang finnes sånne brosjurer og sånn kvalt. Så tusen takk for det. Samal, vi kjenner oss nok så vel. Vi tar ved Østens Repta sammen nærmere ferier. Det har alltid vært slått litt. Det er to ved her, så har man fast trykkene. Det är ordentligt gott. Och jag glömmer mig över att höra för det första omtryna något tänna så kan man säga och ösen till att du att lära vara så repta i näka och in sommar. Så man har säkert till och tryna tänna så. Ja, jag alltid tar vet här som vi skulle säga. God feier, takk for kveld, takk for Samal som kommer vid jokken og vi letter han framveis ut under hentur og konu hansara og de tro i bøttene at du måtte sikna de ryggelige og ta tjenest som de nu standa i og som Samal hever en særskilt hatt av vidja disse unge familiene og at undervisa og samskipa og alt det som han tekst vi feir. Vi lett kjenne tøyne hentur og ber de om at du måtte være vi og gjøre visdom og dørve til arbeid feir at sikna samkomna og betesta og alt det som vi gjørst her feir og mulig om. Det ber de om. Så takkar vi der for året fra som 23. Takk for Þetta som vi da har stått trøsterøyka sannleikene, trøsterøyka sannleikene som vi da har stått om kveld for. Takk pris, takk av det for. Sikna løten 18 år i Jesu navn. Amen. Ja, så det en drekka om det.
Oj, Ai, mamma. Jag fick det. Ja, vet du. Kan du göra? Är det det? Ja? Jag bara. Ser det alltså. Nej, så. Ja. Oj, Kan vi ta för grej? Kan vi ta för grej?
Open our
Var det första eller sätta mig själv? Hade jag sett något? Första versen, so that we can show your love. Och man satt ner, so that we Nästa vers.
Kanon. Ja. Ha, hina. Jeg sier brei. 8, 2, 3. 8, 2, 3. Er det fra? Ok, man har det. Vad blir du samt om? Keyboard. Du synger ikke det, du synger også krøller. Ja, ska vi göra det? Ja, det ska man. Vi får se det. Ja. Ungefär, ja. Du säger I'm surrounded. I'm så tänkte du samma tavla som ända. I'm surrounded. I'm surrounded. Du nu tänker du samma. I'm surrounded. Det ska jag göra. Och till tid. Ja. I'm surrounded. Du tänker du samma tavla. I'm surrounded. Du samma tavla. I'm surrounded. Till tid. Okej? Vad tror du här? Nej. Så tid. Tills jag. I'm surrounded. I'm surrounded. Samma. I'm surrounded. Okay? Put your sound there. I'm surrounded. I'm surrounded. I'm surrounded. Okay? I'm surrounded, I'm surrounded. I'm surrounded, I'm surrounded. I'm Ja, det er sånn kurs vi. Så er for selvfred, jeg synes ikke vi. I'm surrounded. I'm surrounded. I'm surrounded. I'm surrounded. I'm surrounded. I'm surrounded. Love is never sleeping. Love is never sleeping. There's no place I can hide. Spanish. Ja. Okay? Fantastiskt. Jag kan synja vad det här blir spännande. Kom du kan nog ta titta syna vid att lägga vid färra lägga. Det måste gå för att du sitter igen oss. Nias are the player system. There's no Passar till Sinja, sista delen, till Sinja feststämman. There's no place I can hide. Sista delen, det är sista delen. Arme för att det då. Aj, tre, 4. Aj. There's no place I can hide from your love.
Nias då, han ska skyna. Nias. Tre, fyra. Aj. There's no place I can hide from your love. I can only survive through your love. Det är så höra. Bära kritikon och så passar. Det syns jag fisk så här. There's no place to fyra. Aj. There's no place I can hide from your love. I can only survive through your love. Show me somewhere to go, a place you don't know, to cover my soul. Jag hade utan att jag hade det bort så hade jag det så allt det värsta. Show me, ja. Nämn jag det var inte. Tre, fyra, aj. There's no place I can hide from your love. I can only survive through your love. Show me somewhere to go, a place you don't know, to cover my soul. On the wings of the dawn, I might fly to the ends of the earth, beyond the sky. I could go anywhere, but you'd always be there, wherever I go. I could go anywhere, but you'll always be there, wherever I go. Again, Killiga, snack kvar för mittlen. Shit. Och det här pass på att det inte blir för Hey. Okay. You've examined my heart, and Lord, you know you've no. You've examined my heart, and Lord, you know me. There's no use pretending you see right through me. You know where I am. You see all I do. Lord, you never sleeping. You know all my words before I speak. You see where I stand and what I seek. You know if I'm laughing or if I'm crying. Lord, you're never sleeping. There's no place I can hide from your love. I can only survive through your love. Show me somewhere to go, a place you don't know. Jag har så jag för människor jag är. Här syns jag det inte vi. Ja, men så på att man såg den här. Att du tar. Jag hade varit för skön. Det var vad där. Ja. Hur ser det? There's no place I can hide. Tid,
kvinnorna, ta ett här bara lite när som jag sov. Ta kommer kvinnorna, inte män. There's no place I can hide. Bara män, bara kvinnor. I can only survive through your love. Så ser sopraner. Show me somewhere to go. Först för män kommer in. Det här. Som en mor. Som en mor, okej? Så nu tar vi fra there are two, three, 4. There's no place I can hide from your love. I can only survive through your love. Show me somewhere to go, a place you don't know, to cover my soul. On the wings of the dawn, I might fly to the ends of the earth, beyond the sky. Så bad här. Så. Stäm upp. Ja, och bassar. Lord, you know when I sit and when I stand. Each moment I live, I'm in your hands. I can't get away from your sweet spirit. Lord, you're never sleeping. Long before I was born, your eyes could see me. You knew all my days before they'd ever reach me. So come what may, I know you'll be there. Lord, you're never sleeping. There's no place I can hide from your love. I can only survive through your love. Show me somewhere to go, a place you don't know. So, to cover my soul. On the wings of the dawn, I might fly to the ends of the earth, beyond the sky. I could go anywhere, but you'd always be there, wherever I go. I'm surrounded. I'm surrounded. Make it feel like I'm surrounded. I'm surrounded. Love is never sleeping. Love is never sleeping. From your love, I can only survive through your love. Show me somewhere to go, a place you don't know, to cover my soul. On the wings of the dawn, I might fly to the ends of the earth, beyond the sky. I could go anywhere, but you'd always be there, Mother. wherever I go. There's no place I can hide from your love. I can only survive through your love. Show me somewhere to go, a place you don't know, to cover my soul. On the wings of the dawn, I might fly to the ends
Talur at hon sitter första vers på teatern. Tid du ser första vers. Finnar så kunde inte andra vers. Passar det sig? Jo, ja. Fattar vi det? Jo. Och så kommer alla in, vet du? Och så syns jag ösne alltså nyläge. Och så syns jag allt under sån. Claim och allt det. Annars tre vers. Jag hade hört det. Bra ja, så det var. Vad stanna. Ja. Mamma är svart. Loved before the dawn of time, chosen by my Maker, hidden in my Savior. I am His and He is mine, cherished for eternity.
sessionen. Gast tror jag så. Det första så står ju att det var Erlo. Säg det vi Erlo. Ja. Nej, det var ju så där bara först. Vet du vad det är? Jag tror ju till sig.